Istedenfor at jeg skal presentere denne sangen, hva var det vi hørte nå, Georg? Det stemmer. Og med denne låten av Bruce Springsteen, framført av de nylige jazzmusikerne Anja Skybakmoen og Alexander Sjøli. Vi skal få høre mer av de siden. The Ghost of Tom Joad, altså begynte vi med. Tom Joad, han var altså hovedpersonen i John Steinbecks Vredens druer. Jeg regner med at mange av dere har lest den. Han var blant de mange tusen Okies, fattige jordarbeidere som ble fordrevet fra Oklahoma-området, og ble lurt av gårde til California for å jobbe som fruktplukkere på de rikes plantasjer. Og i denne John Steinbeck-romanen, som kanskje mange av oss har sett på film, så ser vi hvordan familien til Tom Joad lider. Det er en stor elendighet. Dette er depresjonstidens Amerika. Tom Joad, han blir streikeleder og står opp mot den kapitalistiske makten. Siste vers i denne sangen, det er en parafrasering av det som kalles for «I'll be there speech», som da er på en måte Tom Joads manifest. Jeg skal bare få lov til å lese det. Now Tom said, Mom, wherever there's a cop beating a guy, wherever a hungry newborn baby cries, where there's a fight against the blood and hatred in the air, look for me, Mom, I'll be there. Wherever somebody's fighting for a place to stand, or a decent job, or a helping hand. Wherever somebody's struggling to be free, look in their eyes, Ma, and you'll see me. Dette er altså Tom Joads manifest, og man tror om ikke det også er dagens forfatters manifest. Du er glad i Bruce Springsteen. Forfatteren skriver, hvorfor jeg falt så ettertrykkelig for Springsteens musikk, er ikke så helt enkelt å forklare. Men det har i alle fall litt å gjøre med det snev av 1968-generasjonen som jeg fortsatt har. Tekster er derfor ikke likegyldig for meg. Jeg har lyttet mye til sangere som tar de svakest og utstøttes parti. De nederst på samfunnsstigen, altså til sosialkritiske tekster. Han har til dels fremragende tekster, som samtidig er poetiske og sterkt kritiske til sider ved det amerikanske samfunnet. Og når tekstene tydeliggjøres i fengende ballader, er jeg solgt. Det vil si fem, skriver Georg. Kjære Georg, gratulerer med bok. Loven, laksen og livslinjen, som vi har gleden av å få lov til å utgi på Sankt Olav forlag, som eies og drives av Oslo katolske bispedømme. I denne boken leser vi altså mye om loven, ditt liv som jurist, mye om laksen, villaksen og Georgs fiske, mye gøy skjer i lakseelva, og vi hører om Georgs livslinje. Og livslinjen, kanskje er det sånn at selve livslinjen er Georgs katolske tro. Du har faktisk allerede fått en anmeldelse, Georg. I det litterære avisen Bokstaver kom det i går ut en omtale av Jørn Christian Jørgensen, som er en, ja, du kjenner han.
Og han sier, boken kunne gjerne hatt som titel «Justens kong glad», eller noe slikt. For hele sitt liv har han vært opptatt av og engasjert i juridiske spørsmål, med et usedvanlig godt humør og en god latter. I denne boken går historien om et liv, om laksen og om opplevelser som statsadvokat og riksadvokat, og om opplevelser innenfor den katolske kirke, hånd i hånd. Ribemoen forteller om foredrag, møter, samlinger og middager og mye mer. Det er kort sagt hyggelig og interessant lesestoff om en av samfunnets mest fremtredende personer. Mer pregnant går det kanskje ikke an å si det. Og jeg tenker, får man et stempel på sin livslinje som både hyggelig og interessant, så skal man være takknemlig. Ser dere nøye på boken, så er det et godt og talende bilde av Georg. Dette er tatt av hans gode nabo, som sitter bak der. Kan ikke du vinke? Og vi er veldig, veldig takknemlige for at Lisbeth Schei, som vi, alle kjenner fra NRK, tok på seg å ta bilder av Georg. Hun er en meget habil, kan vi kalle deg, en amatørfotograf. Amatørfotograf. Takk skal du ha for det fine bildet. Vi er i Fritt Ords lokaler i dag. Det er vi veldig takknemlige for. Du har vært engasjert her i mange år. Så fra 2011 så ble du styreleder, etter å ha vært her i mange år tidligere. Du overtok etter Francis Sejersted. Og du skriver selvsagt mye om dette i boken din, og det er ikke måte på hvor mye gøy du har funnet på i løpet av fritt-ordtida. Her kan vi virkelig lese om, da du hilste på Vaclav Havel, du hilste på Aung San Suu Kyi, du har fått en nattlig telefonoppringning av Thorvald Stoltenberg, og du skriver om kontroversene rundt Fjordmann, for eksempel. En av de tingene du gjorde som styreleder, det var jo å ansette en ny direktør etter Erik Rudeng, som vi også har i salen her i dag. Det skriver du også om. Det var en liten dragkamp. Det var noe sånn at de utlyste direktørstillingen, og Knut Olav Åmås søkte, ble innstilt. Georg ville forferdelig gjerne ha Knut Olav. Han fikk jobben, blant annet på grunn av sine fremragende akademiske prestasjoner, skriver Georg. Men så ville da statsråden beholde Knut Olav Åmås. Han var da statssekretær i Kulturdepartementet. Så det ble en liten dragkamp, sier Georg, der også statsministeren etter sigende skal ha vært engasjert. Alt dette er egentlig bare for å presentere Knut Olav Åmås, som skal få lov til å komme med en liten hilsen til deg som forfatter. Velkommen, Knut Olav. Kjære Georg, kjære venner, gratulerer til både Georg og forlaget med en bok som er interessant samtidshistorie, rett og slett, med saklige og personlige perspektiver på en rekke viktige samfunnstemaer, gjennom Georgs kunnskapsrike og subjektive temperament. For det er nok å være uenig i her også. Personlig griper jeg meg nok tidvis i det, må jeg si. Til og med når det gjelder et par fritt ord-relaterte saker som han omtaler. Men sånn skal det være. Dette er bare noen personlige refleksjoner fra meg. Jeg kjenner jo ikke Georg så godt som mange av dere i salen gjør, sikkert de fleste. Men han var altså styremedlem i Stiftelsen Fritt Ord i 3 hele 10 år. Nestleder i 25 år, og styreleder i litt over 5 år. Og jeg hadde gleden av å bli ansatt av han og resten av styret da, sensommeren 2014, da jeg etterfulgte Erik Rudeng, og har aldri angret på det for min del. Og samarbeidet da med Georg til han gikk av i slutten av 2016, og var inntil da min nærmeste sjef, eller foresatte, føles det like naturlig å si.
Takk for det fine samarbeidet og vår fortsatte kontakt. Det var en stor glede og veldig lærerikt. Og et hvert styremøte i Fritt Ord var og er fortsatt et intenst spennende samtidsseminar. Studieturen også for å knytte kontakter og få fram gode søknader. Finnmark på den mørkeste tida. Det er kanskje den fineste studietur jeg har vært på noen gang. Det er virkelig et sted å anbefale å dra med Georg. Og Sápmi er jo også et helt eget sted, en helt egen kultur som gjør inntrykk på godt og vondt. For ikke å snakke om Aserbajdsjan og Georgia, uhyre sterke inntrykk fra ytringsfrihetens yttergrenser. Og kombinert med noe av det fineste vi har fått noen gang av mat og drikke i begge disse gamle kulturlandene. Og vi har nesten fortrengt at vi ved reisens avslutning alle sammen våkner opp med en kraftig matforgiftning. Grådighet. Men det meste av vårt samvær har vært her i Uravnibor 1 2, og du er alltid velkommen i dette huset. Men du presser deg ikke akkurat på når du ikke lenger har et verv. Du må liksom inviteres, og det skal du bli. Skal vi forsøke å være flinkere til. Eller du kan utgi flere bøker da. Georg er en sterk og markant person, tydelig, og når han ikke er tydelig, så er det fordi utydeligheten har et poeng. La meg prøve å karakterisere Georg med noen få ord. Dere kjenner alle til dette faget i skolen som det stadig står strid om, og som blir forkortet KRLE. Strid fordi noen har store problemer med å erkjenne at vi lever i et overveiende kristent land, og at undervisning også i en eller annen grad må gjenspeile det. K-R-L-E. Vi kan ta vekk en bokstav eller to for å karakterisere Georg. Det holder med R og L. Og det står da ikke for hverken rettslære i juridisk forstand eller rett lære i katolsk mening. Men rett og slett latter, religion, liberalitet. L for latter. Vi kjenner den jo alle. Georgs høylytte, hikstende latter mens han hiver etter pusten og en et øyeblikk tenker at det er siste åndedagen hører. I alle fall hvis den ikke har hørt den før. Første gang så jeg selv etter førstehjelpsutstyret. Men det sto ikke om livet. Tvert imot, Georgs latter er livgivende. Uansett hvor alvorlig en diskusjon er, og hvor seriøst og tungt tema er, så kan Georg løse opp i det. Få selvhøytidelighet til å dunste bort også hans egen ved sin hjertelige latter som virkelig kommer innenfra. Det var L for latter. R for religion. De fleste av dere som er til stede vet mye mer enn jeg gjør når det gjelder den katolske truas sentrale plass i Georgs liv. Ikke truene som jeg er, har han alltid møtt meg med den største respekt, til tross for at vi er så forskjellige. Men jeg skjønner jo at trua, katolisismen, er en måte å se hele verden på for ham. Og de verdiene som ligger i bunnen av Georgs virke merker en lett. Det er sannsynligvis ikke mulig å forstå Georg uten å skjønne hvor stor verdi religion den katolske tro har for ham. Som han sier, skriver et sted, troen min er livets grunnleggende holdepunkt, det eneste som gir dypere mening. Det var R for religion. Til slutt, L for liberalitet. Vi vet jo hvor vanskelig det er å være konsekvent liberal og være med på å gjøre mulig, legge til rette for også det en ikke liker, det en er uenig i, kanskje til og med forakter. Det er et tema som er blitt uhyre brennbart i vår tid, med så mye som skjer i ytringsfrihetens grenseland, så mange som på vidt forskjellige måter vil begrense andres ytringsrom, enten det er ved trusler eller ekskludering. Det er det ene som Georg har drevet med kontinuerlig i Fritt Ord gjennom 30 år, å skape en liberal offentlighet. Ikke alltid lykkes det, som vi vet så godt i dag. Det skjer tilbakeslag. Men det andre som preger Georgs liberalitet er å styre det en bør styre, og la andre ta seg av det en ikke trenger å styre, eller styre med. Mange ganger har en smått nervøs direktør, altså jeg, satt og forberedt skikkelig vanskelige saker for å styre, eller offentligheten, også når jeg har visst at Georg ikke har vært enig i hvordan jeg har sett en sak. Det har tidvis selvsagt ført til alvorlige drøftinger med Georg før saksframleggelse, men enda ofte har jeg møtt nok en holdning som viser tillit og tiltro til andres dømmekraft.
Etter intens lytting kom ofte bare disse ordene med overbevisning, enten han var enig i innholdet jeg hadde lagt frem eller ikke. Ja, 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 kjør i vei! Eller helt greit, helt greit! Det er en holdning som ikke må forveksles med latskap på ingen måte. Det er snarere uttrykk for en prinsipiell liberalitet. Ingenting er vanskeligere, det gjelder selvsagt også deg. Du liker jo som flere av oss å få dine synspunkter gjennom og få rett. Men når det lykkes, er ingenting finere enn konsekvent liberalitet. Så takk, Georg, og gratulerer med boka til både deg og forlag og offentlighet. Takk. Mangefasettert person, Georg, og du har hatt mange spennende offentlige verv. Også noen uoffentlige, blant annet alle de som du har, håper jeg, alle lakse-eventyrene dine. Og nå skal vi ikke ha et lakseforedrag i dag. Vi går rett over på jussen. Og det er sånn at du i 87 skulle velge en assisterende riksadvokat. Og da var du ganske sikker på hvem du ønsket. Og det er den mannen som sitter ved din side i dag, Tor Aksel Busch. Dere har opplevd mye rart sammen. Og veldig mye av det står også i boken. Blant annet så forteller du om en heidundrendes fest, holdt på å si, i Transylvania. Da var det den rumenske utenriksministeren som inviterte dere på jakt. Med noe godt attåt. Velkommen opp skal du være, Tor Aksel Busch. Ja, tusen takk, kjære forfatter, kjære forlag. Gratulerer med utgivelsen. Det er absolutt helt riktig at denne markering finner sted her i Fritt Ords hus. Fritt Ord som institusjon, som har betydd så mye for Georg, og ikke minst det frie ord som har preget deg i hele ditt liv. Det er vel bare i Norge, tror jeg, at en riksadvokat kan bli leder av en institusjon som Fritt Ord. I veldig mange land vil det være en selvmotsigelse i seg selv. Det er mange turer vi kunne snakke om. Det skal jeg virkelig ikke gjøre. Noen er omtalt i boken. En viktig røst i det norske samfunn har satt på prent det han ønsker å formidle. Og det er viktig i seg selv. Og dine egenskaper for å gjøre dette, Georg, gjør at dette er og blir en lesverdig bok, ikke bare i dag, men også i morgen. Observatøren Georg har en evne til å se det vi andre ikke ser. Han ser det tidlig, han ser det på sin egen måte, og han setter ord på det slik at vi andre forstår. Den stilistiske Georg har en formuleringsevne som mange av oss har misunnt deg i mange, mange år. Du skrev en gang et brev om et viktig tema, opprettelsen av Økokrim, til justisministeren, og skrev til slutt i brevet at jeg beklager at dette brevet ble lenger enn nødvendig på grunn av tidsnød. Og da du viste meg det, så måtte jeg tenke om hva som her står. Og det er jo selvfølgelig helt riktig. Og du sier ofte fortsatt at uklart formulert er uklart tenkt. Den elitistiske Georg er også nevnt av meg i noen sammenhenger når jeg hyllet deg. Ikke fordi at du dyrker elitistiske tanker, men fordi at det gjør at du setter krav til deg selv.
Du søker hele tiden å bli bedre, for du ser at det er et forbedringsrom for oss alle. Du er på mange måter en slags blanding av det ypperste av det elitistiske, samtidig som du ofte er representanten for samfunnets røst. Denne dualismen i deg, hvor du, hva skal jeg si, for å bruke bilder av hva som er øverst og nederst for å være opp til den enkelte, men du ser ting nedenifra, og du ser ting ovenifra, og du ser det på måter som ingen andre er i stand til. Og i dette, som Knut Olav også er innom på en forbilledlig måte, den verdibaserte Georg, med begge føtter trygt forankret i sin tro. Dette preget hele din tid ved riksadvokatembedet. Du så de små, du så de store, les hvitsnippene, du så hvor vi måtte innrette vår virksomhet for å være en tillitbærende institusjon, en institusjon som tok vårt viktige samfunnsoppdrag med det største alvor. Og i dette så hadde du analytiske evner som ingen annen. Ibsen erklærte en gang at han skapte Peer Gynt over det materiale av slagger og bunnfall som han erkjente i sitt eget vesen. Men om Brand sa han, han er meg selv i mine beste øyeblikk. Og jeg har ingen tvil om at dette er en bok i det bildet som ligger mye nærmere Brand enn den ligger Ibsen, den ligger Peer Gynt. Dette er bok om gode og viktige øyeblikk, og jeg er stolt over å ha vært din underordnede, som Knut Olav sa, du har vært min foresatt. Jeg kjente også på det da du fortalte om det. Men jeg er enda stoltere over å være din venn. Gratulerer med utgivelsen. Tja, det svarte jeg da Petter Stokke Nikolaisen bak her. Journalist spurte meg, hvilken sjanger er denne boken? Tja, svarte jeg da. Men vi har vel landet på at det er memoarer. Men når jeg sier tja, så er det fordi at det er nok litt sjangerbrudd her. Og innledningen i boken er kanskje overraskende for mange, som kanskje ikke kjenner Georgs katolske identitet like godt. Så jeg tillater meg å sitere fra Georgs prolog. Jeg står stille i kø. Gav i Lourdes, helt syd i Frankrike. Mens vi langsomt skrider frem, akkompagnert av suset fra elven med iskaldt smeltevann fra Pyreneene og fjerne stemmer fra tusenvis av mennesker innenfor sanktuariet, ser jeg tydelig for meg hva som hendte her den skjellsettende februardagen i 1858. Den 14-årige Bernadette Sobitois, jeg kan ikke fransk, Sobitois, Pater Pollestad, Sorbiro. Hennes søster og en venninne var sendt ut for å finne ved, helst drivved fra elven. Det var kaldt, de var fattige, og det var tomt for brensel. Det var en grotte i en klippe ved elven, der beitende griser søkte ly i uvær.
og ved grotten var en bakevje der avfall og ved pleide å bli skylt opp. Men søsteren og veninnen var inne i grotten og samlet kvist, satt Bernadette på en stein på utsiden. Til tross for at det var vindstille, hørte hun liksom et vindsus over grotten, og i en nisje litt til høyre så hun et lys som ble til en vakker, hvitkledd ung kvinne som smilte til henne. Kvinnen bar en rosenkrans og lot fingrene gli over perlene. Hun gjorde korsets tegn, og Bernadette knelte og gjorde det samme. Pikene i grotten hadde bare sett Bernadette knele og be rosenkransen, intet annet. Dette var begynnelsen på en serie åpenbaringer som Bernadette opplevde. Den vakre kvinnen fortalte henne at hun var Maria Jesu mor. Med de for Bernadette uforståelige ordene, «Jeg er den uplettede unnfangelse». 14-åringen ble senere utsatt for de strengeste avhør av kirkelige og verdslige myndigheter, som begge naturlig nok var ytterst skeptiske. Men den unge analfabeten var urokkelig. «Dette ser jeg klart for meg der jeg langsomt vandrer i køen mot grotten 142 år senere. Jeg har lest mye om Bernadette og blitt overbevist om at hun så hva hun så. Hvordan kunne jeg havne i denne tro på mirakler? Er dette annet enn obskur overtro? Ja, hvordan kom jeg i det hele tatt til å tro på denne allmakt på Gud? Jeg er oppvokst i en sterkt avkristne tid, i et land der religion knapt tas alvorlig i mange kretser. Det kan sikkert virke overraskende inntil det provoserende for mange at en jurist som i mange år har hatt sentrale stillinger i det offentlige liv, er noe så aparte som en katolikk. Dette er Georgs egen innledning til boken. Bruce Springsteen var også katolikk. Vi skal nå få høre Anja og Alexander synge en sang til fra hans siste album i 2019 fra Western Star. Og denne gangen så skal de synge Hello Sunshine. Og grunnen til at vi valgte den, det er at Hello Sunshine, Won't You Stay, det er jo en nylig ballade. Men i den katolske troen så tenker vi også at Maria er kledd i solen. Det er også som en bønn, Hello Sunshine, Won't You Stay. Og ikke minst så vet vi at du er glad i åpenbaringen i Fatima og solundret der. Så derfor så valgte vi å spille for deg, Hello Sunshine, Won't You Stay. Vær så god. For